Se! Det står en masse mennesker og synger på torvet der borte. Ser du det, lille nisse? Hvor da? Der borte. Med det store juletreet. Og der, ja. Ja. Å, nisse, får ikke vi kjøre bort og høre på? Det synes jeg absolutt vi bør gjøre. Vi må jo ta oss tid til å ha det litt hyggelig også. Ja, visst må vi det. Ja. Nå må vi komme oss videre. Ja, det må vi. Vi er på jobb, vet du. Ja, visst er vi det. Kom igjen, Blakken. Kom igjen. Se på den fine snømann der, da.